Helt sikkert ikke kommer til å skje, men det er litt av meg vi skal ta. Fy faen i helvete! Ja, det er at nå er det, det blir helt, helt, helt fullt. Kom, vi skal ta bildet. Vi er åpne. Make your token! Hva er vel et liv uten litt råning? Bil. Der jeg ifra, jeg trenger han ikke førekortet. Der jeg ifra, så tutter han bare direkte i revers. Tenger ikke han. Hold kjøpt med deg! Let's go. Lov å svare vekk det. Hæ? Det er ikke noe, men det er jo bare å si at vi skal inn og se noe. Vi jobber ikke, vi er jo faen med arbeidere, for faen. Hvis noen problemer med Komatsuen her. Det var et eller annet gale med liften på. Fredrik, hvor mange hester tror du er på Komatsuen? Sånn. Nå er jeg fin. Du har også blod med her. Du må ha også. Nei, fy faen, her er jo en stavkirke også, eller det heter. Det er old kirke, kanskje. Ikke, jeg tror ikke jeg er med akkurat den. Nei, god! Fy faen. Det blir morsomt at Theodor liksom er så jævlig, jævlig superstar nå. Men det er jo forbannet morsomt å ha han med da. Han er jo så gøy å kødde med. Du drakk to, du hadde med deg en når du fikk en. Ja, det er ikke jeg. Hvem som spiller Vici på scenen utenfor ham da? At til neste år så blir det band. Det blir ikke mye DJ til neste år. Det er liveband, og alt skal være akustisk. Ingen strøm på noen instrumenter. Alt sammen er sant, men jeg er glad i den for det jo. Fuck det, Davy. Helt Davy, for faen. Ja, men... Sånn som jeg da på jordeplerock når jeg fikk den jævlige mailen dagen etterpå, fordi vi hadde vært så teite, visst nok. Kjørte traktor opp på scenen, en sånn leketraktor opp på scenen, og du sparket han på traktoren av. Stod i nakne på scenen, og... Ja, folk vet vel beina at vi er faen ikke helt i lodd, eller ja. Folk er jo ikke helt... Jeg er jo tuklet! Nei, Ulriks! Hva er det, Anja? Herregud! Jeg er ikke bak! Jeg er så drar! Til Bergen. Vi ber nå alle. Det er albumet Rin. Det er fint for det. Den er jævlig fet. Vi skal spille en konsert. Fy faen. Hvor mange minutter igjen? Det er ikke 10 minutter. Kødde. Urinrøret utvider seg. Men det er jo i dag. Vi kan ikke bare holde deg litt. Nei, det er klart. Og DJ-en min. Det er du! Han er storebror som er i funksjon også. Ekstremt. Jo. Altså, uten meg så hadde vi faen ikke kommet til å spille hennes konsert. Jo. Nei! Hadde kanskje måttet skifte fly og litt sånn, men det hadde jo blitt fint. I fjor så spilte det Marihøne. Oi! Det er gull Marihøne! Det er et tegn! Det er et tegn! Jeg sa gull i halsen på han, det var så sykt. Hvis det blir en controlled stop, altså vi må stoppe mellom... Hva er det for? Hvis, vi er, hvis noen besvimer... Kan noen ta den, eller kanskje... Stopp. Er det masse folk? Kan jeg ha en kommunisere? Hvis vi må gjøre en kontrollert stopp, altså vi må stoppe mellom toaletter. Så går jeg ut og gjør beskjed. Nervøs dildo. Vi er på Bergenfest! I Bergen på chatten! Yeah.
mann fra Balestrand som reiser over land og strand. Det, jeg skulle jo skrive det. En liten mann fra Balestrand. Faen at jeg ikke skrev det.